ofte når ting for tungt, så synger jeg for meg selv. Bare for å entertaine meg selv. Så jeg synger egentlig for å hjelpe meg selv til å føle meg bedre. Men det gjør alltid at det jeg gjør, går å påvirke andre. Jeg kom jo fra en veldig intellektuell familie. Alle måtte ha en drøm om å bli en ordentlig person. Med det mener jeg lege, ingeniør, som en person som må sitte på kontoret. Selv om du liker å drive musikk, for det er din passion, og du vil gjerne gjøre folk glad, du vil se folk danse, du vil folk le og smile. Men det var alltid krangel mellom familie og din interesse. Jeg gikk en gang i Kongo, sang veldig høyt, og trodde jeg hadde masse folk rundt meg. Like, det er min egen show, jeg kjenner. Og da kom en liten gutt og hentet meg da. Han sa, pappa vil snakke med deg. Jeg tenkte, I am fucked up. For i Kongo, alle, hvem som helst kan kjefte på deg, vet du. Jeg gikk og treffet faren. Han satt på sånn, som rullestol. Han mistet bein i krig da. Da tenkte jeg, ok, jeg må bare si unnskyld her og nå. Han sa, det var ikke meningen å synge høyt. Jeg beklager. Så sa han, nei, du er her for å synge mer for meg. Da begynte jeg å improvisere masse ting, og sang og sang og sang. Han følte at han fikk beina sine tilbake. At han kunne gå igjen. Du har fått en gave. Bruk det for å hjelpe de andre. Nei, men det har alltid vært grunnmusikk. Jeg sang for meg selv, men det påvirker folk. Jeg bestemte meg å ikke drive musikk lenger, fordi det var too much. Jeg tenkte, hvorfor skal jeg gjøre det? Bare for å gjøre folk glad, men hva får jeg tilbake da? Nå skilter jeg, nå har jeg ikke sted å bo, nå har jeg ikke penger, nå har jeg ikke, noe å spise. Men det jeg merket at den lille gleden jeg ga til folk, fikk jeg det tilbake i en form av støtte. Else, hun som ga meg sted å bo på Nesodden. Hun visste ikke om dette her. Hun bare spurte meg hvordan det går med planlegging av min EP. Så sa jeg, det går som det går. Så sa hun at, jeg skal reise bort. Så kan du passe på huset mitt og katten min. Da fikk jeg sted å bo på Nesodden. Hver gang jeg føler at ting fungerer ikke lenger i mitt liv, så kommer løsninger i en annen form. Jeg skjønner ikke Else, men hun ga meg sted å bo. Hver gang jeg så på vannet, så følte jeg meg tilbake i Kongo, og så jeg så hva hadde skjedd hvis jeg var i Kongo i dag. Kanskje livet hadde vært bedre hvis jeg var i Kongo i dag. Men nei, jeg må være takknemlig over å være her, så det var ganske mye spørsmål da. Du gjorde det, ja. Kom dere med bussen nå, eller? Ja, du kom akkurat med bussen. Ja, jeg visste ikke at du... Velkommen. Hvordan går det? Det går greit. Vi spilte masse platter, som vinylplatter, musikk. Senga var der, sov der og ja. Ja, du bodde vel her ja. Oppe på dette rommet? Ja, og jeg sov nesten med enten lampe på, lyset på eller PC. Ja. Musikk som måtte gå. Ja, musikk som måtte gå. Men du må høre på din nye låt. Ja. Men det var veldig hjelpsomt å være her, altså. Ved å være her, så egentlig det var start av alle disse mulighetene som kom etterpå. Derfor er jeg veldig, veldig, veldig glad i det som person. Da jeg gikk på skolen, så treffet jeg en prest. Og så sa han til meg at jeg kommer ikke til å leve lenge. Hva blir min skjebne i morgen? Jeg foretrekker å bruke tiden min selv. Av å tenke. Og mange har tatt den måte, altså min måte å være på. De stempler meg til å være en arrogant person da. Nei, det er ikke det. Det er bare at jeg vet ikke hva jeg skal si når jeg er sammen med folk. Og for å unngå å være en kjedelig sted, så foretrekker jeg å være alene. Min fremtid er sånn. Min fremtid er usikker. I forhold til at jeg vet ikke om jeg skal leve. Den også er sikker. Fordi jeg vet hva jeg vil. Jeg vet hva jeg vil, men kommer jeg til å få det til? Her er det.